Sierra departing straight up with left turn towards Falcon Climbing, initially 2000 feet. Okay, we're good to go. Kringsatt av fiender, gå inn i din tid. Under en blodig storm, vid deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Her er ditt vern mot vold, her er ditt sverd. Troen på livet vårt, menneskets verd. For all vår fremtids skyld, søk det og dyrk det. Dø om du må, men øk det og styrk det. Stilt går granatenes glidende bånd. Stans deres drift mot død, stans. Døden skal tape. Da synker våpnene maktesløst ned. Skaper vi menneskeverd, skaper vi fred. Den som med høyre arm bærer en byrde, skjønnheten, varmen, sorg.